Hei, velkommen til en ny video med Karoline driver og enchanter som skal lage bacon. Hei, Karoline. Hallo. Hallo, hallo. Nå har jeg allerede glemt hvordan jeg lager bacon, men jeg tror jeg gjør det nå. Tre obsidian er dørst. Hvorfor blir det, jeg har allerede laget den, hvorfor blir det alltid så jævla snørret akkurat når jeg skal begynne å filme? Så jeg setter hele videoen. Du har vært snurret hele dagen, snurrunge. Nei, men jeg setter bare sånne rekorder, jeg skjønner det ikke. Ja. Jeg må jo også ha sånne greier til bacon. Vi må bygge den opp et par lag. Og jeg skal sikkert bruke all iron og all gullet jeg samler nå. Yes! Jeg fikk sikkert først igjen. Nice. Yes. Oi. Hvor stor skal du ha den greia di? Altså, den datamusen min funker jo ikke. Nå kommer vi på besøk. Kjem du? Nei, hva i alle dager? Hva? Det gikk ikke an, jeg må sende det du... Ja, det er sånn det er. Du, er ikke, du vet jo ikke oppe lenger, det er ingen som er oppe lenger. Det er bare meg. Au. Det eneste som er oppe, det er meg og Roy og han... Mike. Det er jo fordi dere er sånn, I'm the boss, bitch. Han røyer oppe for at jeg ikke har giddet det oppe. Og så må jeg fikse et eller annet, så gidder jeg ikke oppe han på nytt igjen. Ok, så vi må greve ut en plass til denne beaconen min. Hvor skal jeg ha den, Karoline? Skal vi sette den bak den veggen her? Ja, men skal jo, altså, men husk området da. Hvor stor beacon-greia er. Jeg tenkte jeg skulle greve trapp ned her som går den veien. Skjønner du? Ja, men da vil du starte med trappa først. Ja, men hvis jeg setter opp beacon først, så går det fortere å greve. Så burde du, hvis jeg vil ha beacon her inne. Da gjør du det. Så bygger vi inn her først og setter opp beacon, så går det mye fortere å greve. Ja, her var det noen god plass også, egentlig. Ja, for her har du grevet det tidligere når vi laget lagret. Ser du, jeg er ikke så dum lærlig. Ja, men du begynte å sette opp cobblestone bak der. Du begynte med at du skulle tette igjen. Ok da. Ja, så det var bra jeg stoppet deg den gangen. Jeg vet jo ikke hvor mye ressurser det kommer til å gå nå da. Jæklig mye. Jeg brukte 4-6 på 21 stykker. Jeg begynner med to lag. 1, 2, 3, 4, 5. Oi. Hei. Vi begynner med to lag nå. Ja. Jeg kan lage flere. Du rik og gull også, ja. Jeg sa jo det. Men jeg tror jeg kan lage et lag til å ha tre. Vi kan få begynne på det laget, så ser vi om vi får... får tre lag. Har du efficiency 5? Nei. Jeg føler at du greier fortere enn meg. De legger faktisk litt også da, så jeg vet ikke. Pass deg. Sånn. Ok, du har minnet så mye mer enn meg. Bytter. Og du har mer blokker du også, ja. Åja! Selvfølgelig har jeg det. Jeg har jo suttet i mange timer med meg, det vet du jo. Ok, vi fikk tre lag denne gangen. Jeg har bare 14 ørnblokker igjen, så vi får ikke mer enn nå. Og så setter vi den der. Og så putter vi inn en sånn. Hvordan er det jeg starter den nå? Oi. Sånn. Og så må du trykke, sånn. Eller må du trykke på det du vil ha da. Haste. Done. Så jeg gjør sånn nå. Ja, nå kjenner jeg. Men det er bare vanlig haste da. Man får haste 2. For vanlig haste? Ja, haste 2. Ja, det står bare haste med meg. Men det er sikkert haste 2 da. Ja, det er sånn at jeg sjekker i beacon så står det haste 2. Ja, ok. Ja, det gjør det med meg også. Ja, men jeg tror sikkert jeg må ha lag nummer 4 da, for å få det til 3. Jeg husker ikke jeg gjorde det på Glensins server, men jeg husker ikke hva jeg gjorde. Så da må jeg mine mer senere. We'll be right back.
skal vi ha trapptenkere inni de hjørnene der. Ja. Det blir sånn. Hvem sa at jeg har møtt din base når du har møtt min? Hm? Har jeg her møtt din? Nei, jeg har sånn i trappa mi. Ja, det visste ikke jeg. Ja, men jeg visste heller ikke at min... Og dessuten, for the record, så har ikke jeg sagt at du hermeter min. Det er du som sier at du går og hermeter hva jeg gjør. Jeg har ikke sagt ja, det eneste gang. Nei, fordi at casen var det at jeg plutselig så det at jeg hadde sånn, den der sauformen min på samme side som det, og lager ut på andre siden. Det samme som du. Tenkte jeg bare, det er noe som ikke stammer. Så var det likt som ditt bare med andre blokker, liksom. Men jeg har ikke sagt at du har hermeter meg. Nei, men det er ikke bra at det er jævlig da, hallo? Jeg har aldri sagt at det er galt at du gjør det. Nei, men jeg er jo bare det, ærlig. Det er du som tar det opp som en big deal hele tiden. Åja. Oh, ja. Jeg er sånn drama queen. Yes. Det er bra du innrømmer deg selv. Like, så skal det vel være kløy der også, sånn. Sånn? Sure. Nei. Men denne episoden er ferdig nå, Karoline. Rekk, hva gjør mer? Herregud, det er 18 minutter som har gått, så jeg tror jeg må speede opp den hele. Oh my god. Ja. Tusen takk på at dere så på. Hvis det er noe dere vil, jeg skal bygge i Minecraft, så er det bare å skrive kommentarfeltet. Så det betyr, Karoline, at du er nødt til å skrive et eller annet i kommentarfeltet bare for å starte det. Ja, ok da. Ok. Ja, men da snakkes vi neste gang. Ha det bra. Yes. Bye.